som du da. Ingen er så god som du. Har du lagt merke til hvor mange sanger som handler om kjærlighet? Altså kjærlighetssanger? Det er så mange. Tusenvis. På alle slags språk. Og så har jeg hørt at et godt sjekketriks da, for oss gutta, det er å kunne spille gitar eller piano og synge en kjærlighetssang til jentene. Men et gammelt ordtak sier hvordan en jente skal kunne vinne en gutt sin interesse og sitt hjerte. Og det var ikke å spille kjærlighetssanger, det var å lage god mat. For det ordtaket var sånn at veien til en manns hjerte går gjennom magen. Så da måtte jenta lage noe god mat, og da kunne hun kanskje få hans interesse og etter hvert kjærlighet. Hva er det som skal gjøres for å nå ditt hjerte? Hva er veien inn til ditt hjerte? Tenker ikke alltid på forelskelse, men for eksempel vennskapskjærlighet. Hva må noen gjøre for å vinne ditt hjerte og din oppmerksomhet og din kjærlighet? Det er ingen tvil om at en som har vunnet mitt hjerte, hvertfall, det er Jesus. Først så fikk han min oppmerksomhet, og etter hvert så fikk han min kjærlighet. Men hvordan startet det? Og for en stund siden så tenkte jeg litt gjennom hvordan startet egentlig det. Og da fant jeg ut at det startet gjennom musikk. Og det er ikke jeg alene om. Sang og musikk om Jesus og til Jesus, det har betydd enormt mye for mange kristne opp gjennom hele tiden. Akkurat som listepoppen er full av kjærlighetssanger, så har kirka og de kristne hatt sanger om og til Jesus i 2000 år. Da jeg ble født, så var jeg den yngste av 7 søsken. Da. Så alt var i gang da jeg ble født, og det var en familie full av musikk. Søskenene mine, de spilte og sang, gitar, fiolin, trekkspill. Og mamma gikk alltid rundt og nynna når hun vasket opp eller gjorde andre ting i huset. Pappa spilte mandolin. Og han lagde til og med mandoliner og fioliner og reparerte instrumenter. Og bestemor og bestefar, de var ofte på besøk, og bestemor sang på en litt sånn spesiell måte, sånn og spilte gitar, og morfar, han hadde munnspill han spilte på. Og ikke sjelden, når vi var samlet hele familien, så dro vi fram instrumenter fra hjørner og kanter og begynte å synge sammen sanger som vi var glad i. Og det var jo sanger om Jesus, da. Og jeg satt jo der som en liten gutt og sugde inn alle inntrykkene og storkoste meg. Søstrene mine hadde gjerne med seg noen veninner hjemme også, som spilte sammen med søstrene mi. Blant annet en som het Anne, som sang som en engel, og hun hadde også synget i en ordentlig platestudio. Og plutselig så kunne bestefar ta Bibelen og lese et helt kapittel, og be for alle i familien. Så jeg satt der og bare følte at himmelen kom ned i stua. Ikke var det bare nydelig for en liten gutt som meg å sitte og høre på, men jeg merket at det var noe mer i rommet enn bare sang og musikk. Det var noe mye, mye større. Og det så jeg jo hos de som sang, da. At det her betydde veldig masse for dem, det de sang om. Til og med så kom det noen ganger tårer på kinna deres. Når de ba til Gud, da, så var det så inderlig. Det kom fra hjertet. Og etter hvert så nådde det jo mitt hjerte også. Først så ble jeg glad i sangene og atmosfæren som fulgte med. Men så oppdaget jo jeg også hva det her mye større var for noe. Og det var jo Jesus, som alle sangene handlet om. Og da var jo veien ganske kort til at Jesus kunne komme inn i mitt hjerte. På en måte så var alle musikken og sangen en slags bro som Jesus spaserte inn på, inn i mitt hjerte. Og døra mi var pip åpen. Da jeg ble ungdom så forandret musikksmaken seg veldig hos meg. Det som traff hjertet mitt aller mest, faktisk det var tungrocken, heavy metal. Og så var jeg superheldig, fordi på den tiden så fantes det tungrockband som spilte knallbra musikk og som sang om Jesus og til Jesus. For den der Jesus-smaken min, den hadde ikke forandret seg. Jo eldre jeg ble, jo mer glad i Jesus ble jeg. Jeg var jo mer glad i Jesus enn jeg var glad i musikk. Men det var jo topp at jeg hadde både Jesus og musikk som matchet hverandre. Så
Det er ingen tvil om at vi blir veldig formet og påvirket av den musikken som vi hører på, og de folka som fremfører den musikken som vi hører på. Det er veldig lett å se at musikk og sang har stor innflytelse og mye makt med seg. Bare se hvor store enkelte stjerner kan bli, og hvor enormt mye penger en sånn stjerne kan tjene. Og ikke minst hvor mange som ønsker å bli en sånn stjerne og bli beundret. Jeg tror egentlig ikke vi mennesker laget for å bli tilbedt. Det ser ut som en tung byrde å være å bli tilbedt. Jeg tror heller vi laget for å tilbe. Og sette oss selv ut av sentrum, og ta noe annet inn som mye større enn oss selv. Vi altså ikke skapt for å være i sentrum. Vi skapt for å sette Jesus i sentrum. Og det den store forskjellen på musikken i kirka, og på musikken utsida kirka. I kirka så tilber vi Jesus, mens mange steder ellers så det mennesker som blir tilbedt. Det helt naturlig for en som kristen å høre på musikk som ikke handler om Jesus hele tiden. Men så det også helt naturlig for en kristen å tenke litt ekstra igjennom hva det jeg hører på? Hva det jeg ser på? Og har du noen gang tenkt på hva de artistene som du bruker tid på egentlig ønsker å fortelle deg, hvilket budskap de har? Hvis du vant til å gå i kirka, så har vi sikkert lagt merke til at veldig mye av det som skjer i kirka på en måte rammet inn av musikk. Noen vant til kanskje sånne svære kor som står og synger, og fullt band. Mens andre igjen kanskje litt mer rolig med noen salmesang, litt orgel eller en prest som synger en del. Andre vant til sånn lovsangsteam. En liten gruppe som står foran og synger for å få med forsamlingen i sang. Da gjerne teksten på veggen bak, så alle kan være med å synge. Du har kanskje lagt merke til, når man synger i kirka, at det noen som litt mer med i sangen enn det andre For eksempel, har du kanskje sett noen som løfter hendene når de synger? Eller lukker øya sånn? Og til og med kanskje noen gråter noen tårer? Eller at noen tar noen flagg og vifter rundt og danser? Det veldig mye forskjellig som skjer i kirka når det gjelder musikk. Men en ting for sikkert, i hele kirkas historie, så har sanger om Jesus og til Jesus vært kjempeviktig. En uendelig kjærlighet, ufattelig dyp og bred. Sang og musikk i kirka kalles ofte for lovsang. Og jeg har snakket med Føbe Edvardsen, som skriver en del lovsanger, om hva lovsang for noe. En lovsang, det en takk til Gud. Det kanskje å beskrive hvem Gud prøve å gjøre det i en sang, bare for å fortelle Gud at jeg setter veldig han veldig høyt, eller han betyr veldig mye for meg. For eksempel, så gikk jeg en dag og så tenkte på, hvor stor du, Gud? Men hvis jeg skulle sagt det da, hvis jeg skulle liksom prøve å uttrykke det gjennom en sang, hvordan blir det? Og så kan jeg få noen tanker om det, og så prøver jeg liksom å skrive det som en sang. Gud så stor, som fra himmelen til jorden. Han jo ikke noe mindre enn det. Gud så stor som den lengste evighet. Du større Men hva kan du gjøre hvis du sammen med noen kristne, så synger de sanger? Sanger som kanskje ikke du kan, eller kanskje ikke du forstår det som står i teksten, eller kanskje det en stil du ikke liker. Og så har du bare lyst til å melde deg ut og tenke, det kjedelig. Kan du klare å få tanken over på at, nei, vet du hva? Det her handler om noe som litt større enn akkurat meg, akkurat nå, akkurat situasjonen jeg i nå. Dette handler om å være sammen med Gud,
Og jeg kan være med på det, selv om ikke jeg kanskje digger musikken eller liker meg akkurat nå. Du tok min plass, du tok min dom, på grunn av deg har jeg alt. De som står oppe og liksom leder i sang og sånn, de ofte veldig flinke til å synge, eller å spille. Men hva hvis jeg ikke så veldig flink til å synge eller å spille? Det trenger man ikke å være. Og det er det som så fint. Jeg kan til og med være med på sangen og være ganske stille på en måte. Det ikke alle som liker å synge. Og det ikke alle som synger like rent og sånn. Men man kan være med og synge uansett. Og hvis man ikke liker å synge, så det noe med å gjøre liksom den stunden til en bønn og bare være sammen med Jesus da. Det jo det som poenget. Kong David har skrevet en sangtekst i Bibelen som har et litt triks om hvordan vi kan henge med i lovsang. Han snakker til seg selv på en måte i den der teksten der, og så sier han til seg selv: min sjel, lov Herren. Kanskje det en dag han ikke har lyst til det hele tatt å synge takkesang, kanskje det en dag han ikke har det noe bra, og så snakker han til seg selv og forteller at: du, David, dette her handler om noe mye større enn hvordan du har det akkurat nå. Dette handler om Gud og hva han har gjort for deg. Og så må han liksom gi seg selv noen sånne daske speil om morgenen for å få med kropp og sjel og si: min sjel, lov Herren. Og når David skriver den sangteksten, så skriver han blant annet: alt som i meg er, skal love hans hellige navn. Det kan jo blant annet innebære å bruke kroppen, faktisk. For når vi bruker kroppen, så blir også tankene våre og følelsene våre opptatt av det. Jeg vet ikke om du har prøvd å sitte i 90 grader noen gang. Da går ikke mer enn ett minutt før både tankene dine og følelsene dine er opptatt med den øvelsen. Og på den måten så kan det faktisk hjelpe både tankene våre og følelsene våre å bruke kroppen når vi synger og ber. Yes! For eksempel det å løfte hendene når man synger. Eller kanskje du har sett noen som kneler når man synger lovsanger. Jeg vet ikke om du har prøvd sånne ting, å bruke kroppen din på den måten når du synger. Men det vil jeg anbefale deg å prøve, hvis ikke du har prøvd det før. Det er klart at hvis du prøver det sammen med folk første gangen, så kan det hende du blir mer opptatt av at du lurer på hvordan ser jeg ut nå, og dummer jeg meg ut og sånn. Så det kan kanskje være lurt første gang du prøver det, å prøve det alene inn på rommet ditt, eller ut i skauen, eller hvor du er. Sett på noe musikk som du kan teksten på, som handler om Jesus, enten til Jesus eller om Jesus. Og så kan du bruke kroppen din litt sånn som David. Og så ser du hvordan det føles. Føbe, hvorfor løfter folk hendene egentlig? Jeg tror det er litt sånn, her er jeg, Jesus. At man liksom forteller det når man løfter hendene, at du er viktigere enn meg. Jeg vil liksom løfte opp navnet ditt, og så gjør vi det liksom med hendene litt, for å fortelle at her er jeg. Det er du som er det viktigste for meg. Litt sånn som hands up, ikke sant, når man sier. Ja. Gjør du det? Ja, jeg kan gjøre det mange ganger. En hånd, eller to hender, eller... Og det er litt sånn, nå er det bare du og jeg, Jesus. Hvis du begynner da å bruke kroppen, når det bønn og det lovsang, på en eller annen måte, så kan det virke litt rart i starten. Men det gjelder å gjøre det noen ganger, så du finner din måte å gjøre det på. Og så er det jo for å hjelpe oss selv til å være fokusert og konsentrert når det bønn og lovsang som varer kanskje mer enn 2 minutter. Og det skjer ikke noe magisk når vi løfter hendene eller bøyer kne. Det er ikke det, men Bibelen anbefaler faktisk at vi reiser oss og løfter hendene når vi skal lovsynge og takke Gud. Og det nok best for at vi selv skal få hjelp til å konsentrere oss, og kanskje det lurt å gjøre det når du minst føler for det. For da trenger vi å løfte blikket bort fra oss selv og bort fra det vi sitter ned i, og opp på Gud. Jeg vet at man kan ikke takke Gud for alt som skjer. Det skal man ikke gjøre heller. Det skjer mye som meningsløst og bare vondt. Men det hjelper oss å takke Gud i alt som skjer. Det får oss til å løfte blikket enten bort fra de tunge tingene som vi går og bærer på selv, eller løfte blikket opp fra skjermen og underholdning. Ofte så er jo det som tar all tiden vår, så vi hverken ser Gud eller andre mennesker. Det finnes en spennende og sterk og ganske vakker historie om det her i boka Apostlenes gjerninger i Bibelen. En som heter Lukas har sittet og skrevet ned historiene om Paulus da han reiste rundt i hele verden og fortalte om Jesus. Og ikke sjeldent
så ble de kastet i fengsel eller ble straffet på ulike måter, fordi folk likte ikke det de holdt på med. Og det skjedde også i byen Filippi, der Paulus hadde med seg Silas, og nå var de blitt kastet i fengsel, satt i innerste fangehølet, med kjempevondt i ryggen, for de hadde blitt piska, og de satt fast både i bein og i armer. Og det var helt svart der, og kaldt og guffent, og hadde det vært meg, så hadde jeg klaget. Jeg hadde sittet og sett ned i gulvet og tenkt, hvordan skal det her gå? Men hva gjorde Paulus? Og hva gjorde Silas? De gjorde noe helt merkelig. Skal vi synge? Skal vi synge også? De begynte å synge. De sang. Antagelig noen sanger som de pleide å synge i kirka når de var sammen med de kristne. De løftet på en måte blikket og sang noen takkesanger til Gud. Midt oppi det der. Og fangevokteren som var der, han lyttet til sangen. Og fangene lyttet til sangen. De syntes nok det var veldig forunderlig. Kanskje sånn som når jeg satt hjemme og lyttet på sangen til bestemor og bestefar. Og så kjente jeg at her er det noe mye større enn sang. Og det tror jeg de i fengselet kjente også. Sangen deres satt i gang en forandring, både inni dem selv og for hele området rundt der. Fengselet begynte å riste, skulle med. Så mye at dørene bare slo opp. Og fangevokteren som var der, han bestemte seg den kvelden der for at han ville tro på Jesus. Han ville følge Jesus. Så her var det mye mer enn bare lovsang. Vi kan sitte og se ned for oss og synes at alt er vanskelig. Da trenger vi å løfte blikket litt bort fra oss selv. Og noen ganger så trenger vi å løfte blikket opp på Gud og på Jesus. Da begynner ting å skje. Og lovsang er faktisk en veldig fin måte å gjøre det på. Sitt ned som Maria. Sitt ned. Det er en liten strofe fra en sang som jeg har skrevet. Jeg har prøvd å skrive noen sangtekster og noen melodier om Jesus og til Jesus. Har du prøvd det? Hvis du skulle gjort det, hva ville den teksten handle om? Smile and be happy, 'cause Jesus loves you too. Noen ganger så har jeg vært sammen med barn, og så har jeg utfordret dem på å skrive. Akkurat som du skal skrive et brev da, til en du er glad i, og da er det jo Jesus da. Det å skrive til, til Jesus, sette ord på hva han betyr for deg, hva har du lyst til å si til han, og litt sånn, og så gi noen sånne stikkord. Og så kan vi ha litt sånn skriveverste hvor de skriver ned, og så prøver vi sammen å finne en melodi, for eksempel da. Og det er veldig, veldig fine stunder, altså. I love Jesus, I love Jesus, I love Jesus every day. I love Jesus, I love Jesus, I love Jesus every day. Jeg heter Lyder, og jeg går på Kjølberg skole. Etternavnet mitt er Øl Kvikstad. I love Jesus, I love Jesus, I love Jesus every day. I love Jesus. Jeg skriver sanger om Jesus fordi det er en veldig viktig del av livet mitt. Og jeg håper en gang at jeg kan leve av å lage sanger. Smile and be happy, 'cause Jesus loves you too. For å få inspirasjon til hvordan rytmen skal være, så pleier jeg kanskje å tromme litt på beina mine, eller nynne litt. Og så får jeg en melodi, da, og så tenker jeg på hva jeg vil skrive om eller synge om, og så har jeg lagd en sang. Du har gjort noe dumt som du kanskje angrer på. Jeg heter Karoline Morslott, jeg er 10 år og bor i Svindal, og jeg går på Svindal skole. Han ser deg oppe fra himmelen. Den sangen jeg har skrevet handler litt om at Jesus kan tilgi deg om du har gjort noe dumt, så tilgir han deg uansett. Du har gjort noe dumt som du kanskje angrer på, men han kan tilgi deg. Hvis jeg skal skrive en sang om Jesus, er det fordi jeg vil
gi historie til folk, eller si hva jeg syns om Jesus. Hva jeg syns er bra, da. Så kan jeg gi det. Og folk kan høre på sangene mine og vite hva jeg liker og sånn. Plutselig så nynner jeg på en melodi, og så enten synger jeg om noe jeg er glad for, at Gud finnes, eller at det er sol ute og fint vær, og at jeg har bestevenn. Er det én ting som er sikkert, så er det at vi er forskjellige, og vi liker forskjellige ting. Vi liker forskjellige musikkstiler også. Så når vi er i kirka, så må vi leve med at noen spiller noe jeg liker, og noen spiller kanskje noe jeg ikke liker. Så det viktige her, det er at vi klarer å skyve det litt til side, og tenke at det er ikke musikken som er viktigst her nå. Det viktige er hva vi er her for. At vi er her for å være sammen, og for å være sammen om Jesus. Thank you.